Jeg heter Anne Helga Henning, og jeg jobber på Lade Kunstnerverksted. Jeg jobber i høy grad med møter med mennesker. Mennesker i ulike aldre og ulike situasjoner. Det kan være for eksempel mennesker med demens. Da har vi møttes over filtkollasj og lagt til rette for at vi skal kunne på en måte, snakke sammen gjennom materialet. I tillegg til det her, så synes jeg det er veldig fint å ha tid for meg selv til å uttrykke bare meg og mine tanker. Og gleden av å gjøre noe i nuet og bare være i det sanselige. I det siste så har jeg vært veldig glad i å jobbe med kistebok. Det er akkurat som en form for dagbok da, hvor jeg bare møter meg selv. Det er en motorbåt på Hvaler. Så... Ja, det er inn. Ja, men